Fredning av hus er et kvalitetsstempel og den strengeste formen for vern vi har i Norge. Når et byggverk fredes, er det fordi det har betydning for hele nasjonen og fordi det har unike kvaliteter som må sikres for en forutsigbar fremtid. I Vestfold er nesten 250 bygninger fredet, og rundt halvparten av dem har private eiere. Dersom bygget er fra før 1650, er det fredet i kulturminneloven. Dette gjelder naturlig nok ikke mange hus i Vestfold. Resten er fredet av Riksantikvaren fordi de representerer viktig kulturhistorie og samfunnsutvikling, eller at de har andre verdier. Munchs hus i Åsgårdstrand ble fredet i 2014. Dette er en fiskerhytte maleren Edvard Munch kjøpte som sommerhus. Her er det selvsagt Munchs nærvær i den perioden han bodde her som har ført til fredningen. Derfor er også alt inventar i de to husene på eiendommen og hele tomten ned til vannkanten fredet. Dette er en fredning utenom det vanlige. Den rake motsetningen er Søndre Sjøbod på Tønsberg Brygge. Dette var et svært forfallent bygg før man startet reserveringen for etablering av kommersiell restaurantdrift. Her er kun reisverket av bygningen beholdt, og man har bygget et skall rundt av moderne materialer. Det var den eneste måten å ta vare på det, og bevare det. Det var ikke noen alternativer. Så det at det ble plukket ned bit for bit og satt sammen igjen som et byggesett, og så ble det en god løsning. Søndre Sjøbod er en del av Foyngården, som er et komplett miljø fra Tønsbergs blomstrende fortid innen sjøfart og hvalfangst. Det var lenge en diskusjon om hvor mye av bygningsmassen som inngikk i fredningen. I dag er kulturminneforvaltningen opptatt av sammenhengende bygg fremfor enkeltbygg, og Sjøboden hadde tilhørt anlegget siden 1864. Det var en diskusjon som varte i 3 år, og som var på et nivå som innebar at man måtte ha med seg advokater, for dette handlet om forvaltning på et komplisert nivå. Men vi fant en god løsning til slutt. Når du ser at det er ting som fremstår som veldig falleferdig, og folk bare rister på hodet av hvorfor står det der, hvorfor er ikke det bare banka ned og revet og bygd nytt, så ser man at ok, nå går an å bruke dette i de neste 50 årene, liksom. Det er en god følelse. I dag er det i tillegg oppført et nybygg som er godt tilpasset til fredede miljøet, samtidig som det gir mulighet for ny og bærekraftig bruk av Sven Foyns fødested. Så ser jeg dans, dans, dans opp på bordet, legg deg ned. Så ser jeg dans, dans ut av sjæl og plevelse, på gulvet dans, dans. I de senere årene så føler jeg at det har vært svært lite uenighet. Jeg føler at vi har et veldig bra samarbeid, og mye av hemmeligheten til det, da, det er at man må ikke på en måte kjempe imot det faktum at det er et kulturminne. Man må liksom spille på de premissene det, som ligger i det. Det som ligger i gamle bygg er umulig å bygge hvis du bygger nytt. Det virker på alle mennesker. Små barn, voksne mennesker, de som er særskilt interessert og vanlige mennesker. Den andre sjøboden i anlegget har også gjennomgått en større restaurering, og er i dag et fullisolert bygg til helårsbruk. Det blir litt av det samme prinsippet som vi gjorde på Søndre Sjøbod, at man på en måte prøver å beholde mest mulig av de originale interiørmessige elementene. Så vi har hevdet at det er da den beste måten å gjøre det på. Det var to grunnleggende problemer. Det ene var at gategrunnen i Prestegata over tid hadde stadig blitt påfylt, slik at bunnstokkene i bæringa den veien lå faktisk nede i jord og råtna. I tillegg så var det en del bæringer innunder bygningen også, som hadde på en måte måttet gitt etter for tidens tann. Vi snakker jo om en periode på ca. 250 år. Så utfordringen bestod jo i hvordan skulle man på en måte refundamentere bygget. Så da var det forskjellige vurderinger inne. En gikk på en litt mer sånn moderne måte, hvor man bare gikk inn og støpte svære murer og erstatta på en måte nåværende mur og bæringssystemer. Og en annen var å jekke
markedet opp og på en måte spille på lag med slik de historiske bæringene var konstruert. Men begge de løsningene var ganske kostbare løsninger. Så fikk vi da en tredje vurdering som vurderte på en sånn måte at man gikk bare løs på det sånn som det sto. Og det ble den beste og den billigste løsningen. Altså de som bare kom innom og så et kort øyeblikk og så de satt der og handhogde denne vanvittige lange stokken på 30 meter nesten. Og handhogde den slik at den passet innunder der og gjekka det opp og fikk tredd den på plass, så det sikkert veldig komplisert ut. Men jeg som var og så på det hver dag, så jeg jo det at det var helt klart det enkleste. Og så samtidig så er det jo tilfredsstillende å vite at det holder i uendelig mange år. I andre tilfeller er det private eiere som kjøper fredede bygg til bruk som bolig. På Tjøme finner vi gården Nordre Budal, som Inger og Ståle Dingstad kjøpte av Ingers foreldre. Huset hadde blitt renovert gjennom årene ved å plate inn tømmervegger, kjøkkenet hadde blitt flyttet og fremsto som mye nyere enn det opprinnelige bygget fra 1820-årene. Vi skulle bare kikke litt, og så skar vi et sånt vindu i panelet. Og plutselig så lå det en sånn 2 meter høy og 4 meter lang haug på tunet med masse bygningsavfall. Og grunnen til det var ikke at vi fant tømmer, men at vi fant malt tømmer på kjøkkenet, rett og slett. Så vi skjønte at her har det vært annerledes, helt annerledes. Ja. Og det var jo egentlig, det var jo... Da var ingen vei tilbake. Nei, men da var det også begynt å bli spennende på en måte. Mm. Jeg har jo vokst opp her, så jeg lærte meg jo tidlig at freda hus betydde fulldøgnsjobb og aldri ferie. Så da jeg kom meg herifra, så skulle jeg aldri tilbake igjen. Det var det eneste jeg var helt sikker på. Vi kjente hverandre i noen år før det ble aktuelt på en måte å ta over. Det kom litt brått på, egentlig. Men vi bodde da i murhus fra 50-tallet, og det var på en måte ikke mitt materiale, skjønte jeg. Så tenkte jeg egentlig at da det ble aktuelt, at det var fint. Her er det litt å ta tak i, på en måte. Altså, det blir jo aldri godt isolert, det blir aldri varmt i hele huset. Det vil alltid være sånn at det er varmt foran ovnen. Og så må man springe gjennom 2 kalde zoner for å komme til badet, for eksempel. Så hvis man ikke liker ullgenser og tjukke sokker, så er det bare å styre unna. Det er jo generasjoner på en måte som har satt sitt preg på dette huset, og ikke minst da etter at det ble freda, og det er jo kanskje noe av det mest overraskende, at de store endringene har skjedd etter at det ble freda. Med motorsag som kom på 1950-tallet, og med romløsninger som plutselig ble helt annerledes, som vi da på en måte har bakset litt med for å få tilbake, da, tilbakeført. Og det har jo kanskje vært litt spesielt da, å få lov til å gjøre det til mitt eget. Hive ut alt som mor og far gjorde, og finne det huset som i grunn lå under der, som aldri var fremme tidligere. Og som jeg har blitt veldig fornøyd med. Det har jo sjarm og sjel, som alle som kommer hit sier. Det har jo vært utfordrende å sette inn gamle tømmerstokker der de enten har vært spist opp eller vært fjernet. Men det verste er i grunn det vi sliter med nå, og det er kledning og svartsopp. Og som gjør at vi må stelle ytterveggene annet hvert år minst. Det er på en måte en jobb du da ikke kan gjøre deg ferdig med mindre du gjør det på en rett måte, og det sliter vi litt med å få tak i gode råd. Hvis man først vil bo i et gammelt hus, så er det bedre å bo i et som er freda enn et som ikke er det, for da har man mulighet til å søke råd og veiledning og kanskje også litt økonomisk støtte. Så hvis man vet at man har lyst på et hus som har en viss alder, så er det ikke noe å være redd for å bo i et freda hus. Man har noe ingen andre har, på en måte. Det er ikke hus nummer 15 i byggefeltet hvor alle er like. Men hvis komforten første prioritet, så kan det kanskje være greit å velge annerledes. Det er jo noe med å være i det, da. At det er fint å ha som en hobby ved siden av annet arbeid. Men kan du ha en annen hobby i tillegg til å ha et fredagshus? Nei, det kan du ikke. Noe av den største utfordringen er økonomien, fordi at når man setter i stand fredagsbygg, så er det betydelig dyrere.
Det koster mye mer enn å bygge nytt. Og så det neste jeg vil si til folk at de må ha god tid. De må være tålmodige, og så må de ha god tid. Eiere av fredede bygninger og miljøer kan få dekket antikvariske merutgifter ved rehabilitering, helt eller delvis, etter søknad. Tilskudd fordeles via fylkeskommunen. Denne potten er i dag for liten til å dekke alle prosjekter. Eiere må derfor påregne stor egeninnsats og ressurser i forhold til spesielle byggevarer og håndverkstjenester. Å bo i et fredet hus er ikke som å bo i et museum. Det er ingen krav i loven til møblering og løst inventar. Det er viktig at hus brukes og bos i for å hindre forfall. Å kjøpe et fredet hus kan gi mange gleder og store utfordringer. Det er det viktig å være klar over på forhånd.